Ja, men för svarte då. Kom igen då. Kabeldrit. Du driver med ut det här. Nej, men i alla land och rik har du stått upp. Ja. Så här. Au. Så här du. Vad driver vi på du då? Ja, ja. Jag driver på länge, ja. Jag fick sova i dag. Än jag sövna, men jag stod upp. Ja. För att... Till var det du var uppe? Nej, klocka var kvart på fyra, vet du. Så jeg gjorde ferdig, jeg fikk lufta da etter at du skiftet dieselpumpa. Og så fikk jeg lurt til dette der med turbon. Ja. Jeg bare fjernet den putta igjen da. Du gjorde det du. Det ble fin lyd din, hør nå. Tøft. Men, fungerer blinke blinker nå? Ja da! Den fungerer. Så nå jeg øser opp trykket så høyt så jeg tørte igjen. Ja. Så han går nok ikke noe overraskende gutt, men han er mye, mye, mye bedre til å dra. Ja, altså. Men det var vel det som var problemet også. Ja. Jeg kan ikke fatte at ikke du har vaknet i. Nei, jeg var egentlig på kjøkkenet og fant meg kaffe, og så hørte jeg her. Jeg var til å hente Fiat'en meg da. Ja, så her du. Og det er smal, for jeg tok det og lastet det bak ut av den. Og så datta i gulvet, du ser jo det. Ja. Så, og så har jeg vært oppe her med, jeg var til å hente en Brutus, og brukte han da. Å, du har, ja da har jeg i hvert fall rart jeg tilbake med. For nå tok jeg til brakketaten, og så setter jeg på lødd. For jeg ser ikke før meg at man bruker denne her som lastetraktor, ja, så han er for fin til det. Ja. Så jeg tenker at denne her skal få gå og dra kunstdieselspreder, og få lov til å leve et litt lettere liv. Ja, det er vel egentlig veldig greit, det. Og så da, når jeg hadde Brutus oppe her, så tok jeg med den friheten til å lesse opp skrotfiaten og den skrothengeren. Mm. Så det skal man få fraktet i dag til metallmottaket, holdt det på å si. Vi må ha den i at havnet, for det blir taket herifra. Ja, ja. Så får man at noe cash. Det er vel egentlig veldig greit. Ja. Så nå har jeg hatt bare litt rande småtteri. Jeg må etterdra noe bølta og slek på massen, så er jeg egentlig klar for dagen, jeg. Ja, jeg skal ut på en ødeliten gåtur. Nei, men i alle land er ikke for å kjenne på skallen din. Nei, du hadde ikke feber. Skal gå? Nei. Ja, jeg skal på en liten gåtur. Skal du trimme? Ja, litt. Herregud, hadde jeg aldri trodd den dagen skulle komme at du skulle komme og si til meg at du skal trimme. Nei, det jeg er vel ikke helt kjent for deg. Nei. Men jeg kommer at snart. Oi, han skal være stutt. Ja, jeg biter borte så lenge. Hvor du har bestilt som ligger i postkassa og venter på det nå, da? Ikke tenk på det, du. Altså, det jeg har bestilt, jeg får nok ikke plass i postkassa. Jo, det ble fin lyd din, da. Ta bort den der dumme lyddemperen. Det lå under panseret på denne her. Så det ble jo trøngt med den digre turboen. Må se nå, folkens. Han klarte faktisk å dra seg helt opp i 50, opp bakken. Det var svært. Da vil jeg si at vi er ferdig med den nå. Faktisk. Så da er den klar til bruk. Og så er det i den forstand at Eon Roger, vi må fôre noe dyr i dag. Vi må fôre sau. Og så må vi fôre gris. Og da tenkte jeg da at... Massen skal faktisk få stå. Jeg har lyst til å prøve den der Fiat'en med svans. Så fôre med den og se om det faktisk er brukende nå. For nå, ja, jeg gjorde den der løddrekka heil da. Så han burde kunne klare å ha litt vekt bakpå. Så da, jeg tok et litt øljeskift på den med. Når jeg først drev på, så jeg kan starte den opp og lete den stå og gå litt. Sånn.
For da kan man peile den med før man begynner å kjøre noe særlig. Men det er Fisulf jo. Hva du har drømt med nå da? Ta-da! Ta-da! Er du sikker på at ikke denne fikk plass i postkassa? Vel å merke, han liten, men ikke så liten. Ja, slå på denne du. Den tøff da. Ja, ja, og du har virkelig gått opp i komfort og alt du nå da. Jaha. Tøft. Det er bare en gamle Thor som kjører gammelt da. Ja da. Han har ikke så djup lommebok han som en Roger. Neida. Nei, så denne der, den... Altså, jeg kunne ikke si nei når jeg fikk tilbud om denne. Nei, nei, jeg ser den. Jeg skjønte ikke hvorfor det hadde vært borte til denne summen som ble lånt av peng, så jeg tenkte jeg egentlig skulle ringe banken i dag, men nå skjønner jeg hvorfor da. Ja. Hvor mye fikk du den før da? Jeg fikk... 'traktor og laster, så var det vel... 1,8, 1,9. Ja. Ja, nei, men dette her er en innenfor doning da. Det er vel dempet, ja, framaksling og hytte og alt på denne her. Og så hvis jeg vil, så kan jeg sette på framskjermer. Ja, det tror jeg nok jeg hadde kommet og gjort til slutt. For jeg fikk med framskjermer, så da må jeg lagt ned i verste. Ja. Så det er, for det er på baksiden av framhjul, så er det sånn at du kan, der er det brakketer, så jeg kan skru dem på. Ja, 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 ja. Ja, men det var nice. Fronthydraulikk og PTO og... Ja, ja. Hæ. Ja, det der og der blir morosamt å se hva du syns om. Det er vel flate med firehjulstyring også på denne her, ja da. Denne er det firehjulstyring på. Hæ, kult. Hæ, du skal bruke denne til forumet du har regnet med. Jeg hadde tenkt det da. Ja. Ja, men det er bra. Skal vi jo kaste oss i gang? Ja, flate rundt. Det tror jeg vi gjør. Jeg må bare få peila olja på Fiat'en, så jeg vet at den ikke begynner å bli tom. Men hadde pratet du på deg om meg at du hadde kjøpt en skuffe? Ja. Så her, jeg har drevet og testet litt lasteregenskaper på massen, så jeg grov her, som jeg sa jo da. Ja, så her. Så... Jeg snur på en femmer igjen nå. Det gjør du. Skuffa står her. Sånn, men da kan jeg jagge med å bruke vegen i dag med da. Hehehe. Spørs på hvor lei jeg blir på å kjøre svans når jeg har kjørt 6-7 ture opp og ikke er nærheten til fullt. Neida, det er vel ikke så galt. Var det ikke 10.000 liter det gikk inn til denne sauen? Jo, det tror jeg. Ja. 10 eller 11.000 liter tror jeg det gikk inn. Ja. Skal vi se her. Da er det ikke så mange ture da. Jeg tror det er en 4-5 ture. Ja. Men, fungerer dette egentlig noe bra? Å, ja da! Så går det kanskje ikke så realistisk ut, men... Tipp opp igjen svans. Nå kommer jeg ned til griseplassen. Å, du står der. Han har jo perfekt størrelse da. Den trakk den. Ja, denne var helt perfekt størrelse å fôre inn i hermet i hvert fall. Perfekt er det meste denne da. Jaha. Jeg får bli med ned og se du fôrer sau, ja, for nå er jeg ferdig. Hæ? Var det allerede fullt? Ja, så å se, ja. Åja. Skuffa! Hjelp! Sånn, ja. Bøgde litt hinder, ja. Ja.
Jeg drog litt for hardt i tøppstag hydraulikken. Ja, men nå kan du begynne med ned og hente en skuffe med høy, da. Drev og tenkte på det. Se på det, du! Se på det, du! Vektfordelingen på denne Fiaten ble i hvert fall perfekt, fordi at jeg merker ikke at det kom vekt på. Nei. Så det var fantastisk. Så må vi se her, da. Fordi den kan gjøre da, for å spare den, så dere tindaten på stakkarslig svansen. Ja, så hvis jeg dreier denne i stedet. Det var lurere. Det var lurere, ja. Sånn, vet du. Skal vi se her da. Du har fått opp bakruta, du da. Ja. Åh, hva stødig. Mr. Bæ. Jeg tror at det der og der er faktisk... Ja, man kan kjøre en tur til Oscarin med. Sånn, vet ikke han, folkens. Da har vi fått fora og rydda opp at dette hus, men vi er jo kjent for å rote litt med, da. Så, Du er verst. Nei. Jo, jo. Slik det blir nå i dag, det er... Jeg bare kaster på litt kunstgjøsel på poteten. Det er fort gjort. Det er jo bare en tur opp, ned... Ja, det blir to turer opp og to turer ned, så er jeg ferdig. Sånn, Roger, han har begynt å herve. Han, Frankeren, han er på tur, skal være med der. Så skal jeg med kaste på herve, og så skal vi gjøre dette veldig fort, altså. Det skal ikke være noe som blir plaget ikke om dette der og der og der. For jeg vet at det er ikke noe kjempeartig oppgave å se på. Det er heller ikke så veldig artig oppgave å gjennomføre heller, når jeg tenker mye om. Men det må gjøres. Så her er Frankeren, han har dukket opp igjen. Det er bra. Very good. Han kjører Fiaten sin i dag. Ja, han kjører kvalitet, da. Kjører kvalitet i dag. Den Fiaten hans, den skal jeg være ærlig og si at jeg ble ganske sjalu på. Ja. Slik dønn ærlig. Den var fin. Den var det. I hvert fall noen har mistet... Den store Fiaten, flat altså, det gjør fortsatt vondt i sjela mi. Ja, det skjønner jeg godt. Ja. Å kjøre den på skrot etterpå i dag, det blir det tristeste jeg har gjort på lenge. Ja. Altså, flate, vi må stå og hente den av Belariusen din. Den må man hentes, ja. Men den står jo på vegen til dit man skal levere, da. Det er jo ikke så langt, det er jo bare å kjøre og levere Fiaten og hengeren, og så bare snur med. Ja. Men han skal oppå, så vi får vel ha med smassen. Det kan være lurt, ja, så ha med den. Sånn, folkens. Da er det andre tider. Så nå er det herving på G, og vi gjør jagge med mye arbeid på en liten periode, altså. Det går brått unna, ja. Det, hvis du ser her, så det er ikke så store herve, men nå er vi jo tre, da. Så dette er jo kjappere med tre små enn ei kjempesvære. Ja. For det er faktisk det. Fire meter, det er jo 16 meters arbeidsbredde om gangen her, da, med hus nå. Hvis ikke jeg ikke så feil på breida, da. Så ta det. Det er fire meter på denne herva, ja. Det er det? Ja. Ja, så nå er vi jo veldig, veldig, veldig effektive. Så, men ja, det blir begrenset hvor lenge vi sitter med dykkene med dette, da. Vi kan heller ta mye mer når vi skal plukke stein. Ja. For da skal dykkene jo få sånn Rogern i aksjon, da. Han... Var jo svassbind til å plukke stein sist med svann, sa han da. Kjørte sånn skulle støle på det med traktor og diesel min, han. Ja. Var liksom litt sånn ålreit arbeid å sitte av meg. Der kom den fordømte kråkekompisen din. Den kan gå bort den der Belarusen din. Nei. Det er jo ikke at så mye glaser ut i den hytta, så han kan jo flyge rett inn nå da.
Ja, det kan den. Du har vel ikke meint det til å ha kråke inn i lintrekken? Nei. Nei. Bra. Eller skulle vi børa på slik der inngang for fugl på hytta di, så da setter vi oss til et fuglehus. Hello you! Hello you! Nice. Tut ut til det også. Jeg gadde ikke strekke armen frem på tuta. Nei. Jeg er lat i dag. Nå hadde jeg tenkt at det kom en slibrig kommentar fra en godeste Roger her, men det gjorde ikke det. Nei. Jeg begynte nå heidundrende skakt med den herbinga mi i starten, men nå har jeg snart rettet ut skåra mi. Ja. Ikke så mye mer attretting, så slipper jeg å drive og kjøre slalom. Det er slik at du skulle hatt showglass, vet du. Låne dine. Da hadde det ikke vært rett, vet du, da hadde jeg bare kjørt i sirkel og trodde jeg kjørte rett frem, da. Da hadde jeg sett humoren. Du hadde det, ja? Ja. Hva hadde vært gjort latter, vet du, til hele bygda når du hadde kjørt forbi og sett jula våres? Det hadde vi. Der bor de to verste bøndene i hele bygda, tror jeg sagt, da. Ja. Men jeg synes dette er veldig lett med å være på 2. juni og har ikke fått inn så mye som en ku enda. Den sitter langt inne hos meg, ass. Ja, den sitter nok langt inne her også. Flate. Det vi skulle nok starte med å lage silo, ass. Ja. Men gjort er gjort. Akkurat det får vi ikke gjort opp hatt, da. Nei, det blir litt vanskelig, det. Kunne ha sikkert hørt om det er noen som har noe silo bunt til salgs, men jeg gidder ikke. Nå er det... Nei. Mest sannsynligvis neste episode, og hvis det nå ikke blir den, så blir det episode etter det her. Ja. Da kan vi få inn kyr og få fôret opp og ordnet. Mm. Så det gleder jeg meg til. Ja. Nå når du har så fin lastartraktor, vi skulle jo nesten tatt og kjøpt deg fôringsskuffer da. Det hadde faktisk vært innenfor, ja. Kunne du fôret sau og slek med, du, med den skuffa? Ja, ja. Kjøre ned og hente høy og få det opp, og... Ja. Litt bedre å kjøre med en liten skuffekapasitet, eller den svansen bakpå, altså svansen fungerte fint, den. Men det blir mer kapasitet i den skuffa, kontra svansen også, faktisk. Ja. Nå kommer jeg bak det, slik at ikke du bare venger rundt og går beint i nasen min. Det ville ikke ha vært rart om jeg hadde fått det. Sånn, men nå ser du meg, vet du. Ja. Sånn, folkens. Da. Velkommen til deg konsentrerte, fy flate. Har dere ikke sett noe så tullete påfunn som dette her? Nå har jeg noe som har tatt over for det sprøe påfunnet til en Roger. Jogger, ja. Hvis det kommer en litt for stor stein nå, da har jeg brøt over nakken, tøppstaget og litt og kort. Det har du. Jeg rygger det når hiaten går, ja. Åh, det går unna meg, det skjønner jeg. Ja da, jeg rygger i 36 nå. Ja. Det er moro da. Artig greie. Ja, det var faktisk altså det sjelda. Det er morosomt å plukke stein med svans. Jeg prøvde jo en del på det på Allstream Farm. Mm. Når man var der, men det var ikke nærheten underholdningsverdien som dette her. For den svansen du bruker her, den er mye bedre. Og dette her er jo Kvernland sin svans. Så han fungerer rett og slett bare bedre enn den der som jeg brukte når man var på Allstream Farm. Mm. Men denne her hadde ikke kommet når man var på Allstream Farm. Så ja. Så her har jeg... Joggu, har jeg kjørt zigzag? Flatte. Kjem til å slite ut servopumpa mi, ja, at jeg har vært ferdig med dette her. Det skal du ikke se helt bort ifra.
Nå skal vi ta litt mer til denne her ryggingen, og så skal vi gjøre for dette her med, da. For dette blir en langstrekt oppgave hvis vi skal drive på, ja, i det lange og det breie. Ja. Men jeg vil si jeg har laget, jeg har tatt brett allerede, ja, altså. Ja. Altså, det går jo fort, da. Ja, ja. Hadde jeg vært, det, så hadde jeg kommet til å bytte ramme på den der til lasteapparatet, og fått på så du kan ha den på fremme, og så hadde jeg sett den i fronthydraulikken på traktoren. Da kunne du ha kjørt så fort traktoren går. Kunne jeg, vet du. Oi. Nei, det var kanskje dumt sagt av meg, for han kjente å finne på det, han da. Han kjente å plukke stein i 53 km i timen, han da. Sånn. Jeg merker det begynner å bli vekt. Ja. For det var plutselig ikke så lett å holde styringen på traktoren. Nei. Sånn, ja. Der. Viktig å få sladda litt. Ja. Sitt og følg meg på denne traktoren din. Fær bakover som en slik prosjektil. Jeg tror vi skal heve litt rann, ja. Åh, ja. Jeg er 95% full, jeg da. Åh. Han plukket stein, ja. Han plukket stein, du, da. Ja. Ugo, dette var så moro da, at fytt i rakket. Ja. Hva tenker du at vi skal så på at her, Roger? Solsikke. Solsikke. Da er det i den forstand at hvis vi skal ha solsikke, der er full. Da kan ikke vi sette ut over lengre perioder med å så det, for ellers så får vi det ikke før neste år. Nei. For å si det sånn, nå merker jeg vekta bak på på Fiat'en. Der vil jeg nok kanskje tro du gjorde det, ja. Men det er ikke så gale, se her. Vent da. Og det er ikke verre. Nei, altså han er litt segen, men det er ikke slik dere sjokkerer han av det. Hva er du driver med nå, da? Vi holder på å velte. Sånn, da er kompene i bøgde tinna kommet opp igjen, så da er det gjort. Det ble mye stein, ass. Det ble ganske bra med stein, ja. Ja. Så da er det gjort, da gjorde det klart. Det som står at nå er jo kalkere. Det må gjøres... Ja, det er jo egentlig det samme, da, men tek før eller etter såing. Men ja. Det, og så da ble det vel solsikke, ja. Da har vi en ganske artig planter vi skal bruke den gangen her, da. Og den planteren, den tar et bruk til lite utstyr, så det kan jo kanskje faktisk hende at jondyren skal få løte å plante, da. Det hadde vært gromt. Ja, det hadde vært gromt, ja. Kunne vi sett om vi har funnet en gammel brukt rulle som passer nå? Ja. Det blir nostalgiserien, dette her og ikke... Nabo-serien. Så fikk jeg melding. Den sprøyta var kjørt ut og klargjort hos han som skulle selge. Og frankeren, han ville ta turen, men han ville ha mat før han drog. Ja. Og så ville han ha med seg et last med donuts, så det er greit. Ja. Ja. Han skulle ta tog, så da hadde han tid til å sitte og ete og se på Netflix, han. Ja. Så det er innenfor. Vi får ta og rydde årene litt med, da. Så får vi sette oss og glemme noe TV utover kvelden og ta livet med ro. Så bestiller vi noen burger, takeaway-burger i dag. Ja, jeg tenker det innenfor. Ja, det tenker jeg også. Slipp meg stå og lage mat i dag. Ja. Jeg ble ut den øya. Frank fant ut at han skulle vaske meg.
Så følte han at han var mor hos han, og han putta den der høytrykksspylerdysa rett ned i buksa mi og trodde det var han, da. Det var interessant. Altså det. Nei, men da tror vi gjør det enkelt. Det er nå for nå begynner med Nemus 40 minutter. Så da skal han Rogeren få løte å si ha det. Ha det bra, folkens. Yes, yes, fram til neste gang. Sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra. Tjukk. Du, tjukk, ja. Hei.